has been planted. Skyte noe igjen der, da. Terrorists win! Jeg tror jeg kan greie å skyte dem mellom døråpningene. Det var vanskelig på source, men det lekkere er, tror jeg. Nei, skyte dem på døra, jeg. Ja, men hvis jeg treffer dem mellom sprekken, så er det garantert kill. Ikke raskt nok til. Jeg så bare én. Ja, resten er på. Ja, du hadde treffet han der, tydelig. I am planting the bomb. Nei, jeg tok innom døra. Bomb has been planted. En igjen, da. Terrorists win. Tre botter. Alle synes det er mye lett å skyte på døra her og treffe denne source. Ja. Folk er så svære og treige. Ikke flashlight her. Brothers, move! Going to plant the bomb. Grenade! Terrorists win.
Ja, vi vinner jo snart, så. Alle er på A, Erik. Shit. Counter-terrorists win. Hvorfor gikk du dit da? Fra hvis du løper noen over. Jeg står ikke i hel ene på okay. Dere. Flashback! And the back it. They are down to two. Konge våpen. Blending. Alle. Ja, våpenet med baller. Ja, det var HSM ett skudd da. Terrorists win. Botten. Kastet. Fiende oppdaget. Target acquired. I need assistance. Victory shall be ours. Juble. Belønning for å neutralisere en fiende. Det sprenges. Nei, 1,19 er sens. 1,19? Faen, altså, norsk er sånn. Hvor er det vi har det på musa? Jeg sier 3000. Let's move out! 3800, så er 1,4 sens. Det er så gitt mange stemmer, ass. Grenade out! Fy faen, Bison var... Åh, 96 i 5. Han har 4 HP igjen i CT-spot. Train er fett. Skal jeg bytte meg flammekaster da? Jeg har T1.
RG3, det er litt fett. Autosniperen til terroristene. Så bra han gull da. Som en jøde. Synes du godt om å skytte en vei med å være på det? Smutte du krabbe og sånn? Skikkelig brei håndføring. Driver meg. Som man hadde rekke det uansett da.